Hallo! I dag så skal vi fortsette med en episode av Raft. Dette er episode 2. Vi er tilbake... Ah! Vi er tilbake på flåten, og haien driver og spiser fortsatt. Igjen, som sist når vi avsluttet, så har vi akkurat klart å lage oss litt enkle ting. Her har vi plantet litt poteter, her har vi litt vann, og her har vi en liten grill. For grillfesten jeg skal ha. Så vi kommer til å drive og... lage flåten, det blir liksom, denne episoden blir egentlig bare å lage flåten større, fordi haien driver spiser den opp, så jeg må bare egentlig bare bygge. Så det kommer til å bli litt sånn, litt ensformig i en liten periode. Men vi kan egentlig bare begynne, for jeg, vi må sette i gang. Spiser nepen da. Nam. Ok, paddelåret, plastikk, en til plastikk, den melkekartongen der, så snakker vi paddelåret. Ja da, nydelig. Sånn, da kan vi lage en liten paddelåret. Men hvordan bruker jeg det? Oi, det funket jo ikke så stort da. Skjønte ikke helt hvordan den der paddelåren funket, men. Jeg er sulten igjen, kødder du? Og jeg har en fisk. Ok, la oss kalkulere. Sånn. Og så er det regnstorm igjen. Hallo i lykken. Oi, oi, oi. Hei. Lille tønne. Fikk jeg plastikk? Nei, jeg fikk ikke plastikk. Ok, jeg trenger den plasten, men jeg er lite gira på hopputter, men ja, vi må. Oi, og så var det haien selvfølgelig. Ok, det gikk bra. Jeg spiste den snart. Nei. Oi, ok, vi kommer til enda en øy, tror jeg. Jeg lurer på om man kan padle i land på øynene, eller om det liksom, om det ikke er noe poeng å gjøre. Kanskje det ikke er noe der. Kan jo være jeg gjør feil. Her har jeg vel lyst til å gå i land, hvordan gjør jeg det? Kan jeg bruke min paddelåre? Hei, kan jeg gå i land? Jeg må sikkert ha noe anker eller noe sånt, så jeg ikke flyter av gårde. Klatre opp der. Nå, nei, uff, jeg hater når det er sånn jeg føler jeg er på eventyr, og så må jeg gå forbi eventyr. Du ser jo det er bygget noe der oppå, men det kommer sikkert flere øyer, så vi får bare gå forbi den, og så vi satser på at vi får en ny øy snart. Men ja, jeg har lyst til å se om jeg kan få gått til land. Det har vært veldig kult å sjekke ut en øy. Jeg lurer på, vi skal bare fiske litt, for jeg trenger litt fisk. Åh, måneskinn nå. Så romantisk, og så er regn og nesten tørst ihjel. I måneskinnet. Det er vakkert. Vi skal lage et spyd, tenker jeg. Var vel målet, og så var det en ting til jeg så som virket litt greit. Spyd, og så seng, og så det her bordet. Vi kan begynne med spyd, da trenger vi tau. Et til tau. Og så trenger vi planker. Jeg trenger 8 planker, det er en del, faktisk. Sånn. Nei, usj! Usj, dumme måke. Du spiser mine poteter. Vi trenger en planke til, så jeg har fått et spyd. Der, nå kan jeg lage et spyd. Fordi da kan jeg i hvert fall bruke det spydet sikkert litt grann. Når han lille haien kommer tilbake. Og der kom den igjen, jeg skal prøve å spydne. Oi, det funket jo veldig dårlig da, men... Nei, det funket! Stikk den i øyet! Der, vi må fiske litt mer da. Så vi har litt mat. Her fikk vi en fisk. Jeg fikk en rå pomfret. Jeg fikk en rå pomfret. Ok, nå har vi litt fisk. Da tror jeg vi skal bare putte på en fisk. Har den, steker den. Det er som Dory jo. Jeg skal lage en seng, var det ikke det? Jeg trenger en spiker, og så trenger jeg planker. Vi kan begynne med planker, for det vet jeg hvordan jeg får tak i. Nei, bomma på begge. Skal vi se, det jeg skulle lage var den, var det ikke det? Nail, ok, vi trenger nail. Det kan vi lage da. Genialt. Da lager vi senga da. Og så den inni meg får skikkelig krampe, men jeg kan ikke putte ting ute på siden, for haien kommer til å spise. Så jeg må lage en kjempestygg flåte akkurat nå. Og så skal vi ha en sånn. Da trenger vi 2 tau. Da får vi den, og da har vi en boks vi kan putte med liksom ting. Det er veldig greit å ha. Der er enda en øy, men jeg skjønner ikke hvordan jeg skal klare å padle. Jeg lurer på om jeg må ha seil for å padle. Gir det en mening? Jeg er ikke så veldig sånn kjørefaren, så jeg aner ikke om du trenger seil for å padle, men kanskje det gir mening. Jeg håper virkelig du kan flytte på ting etterpå, fordi
Jeg synes ikke den flåten var så veldig pen. Akkurat nå, det var litt sånn dårlig plass. Med alt, skal vi se. Hva mer kan vi lagre? Ok, for her har du litt mer ting. Her har du liksom, du har et batteri. Bolt. Noe elektrisk. Metall. Oksygen, det er greit å dykke ting. Hvis du har lyst til å dykke, du har en... Åh, større grill er veldig greit å ha. Større sånn vannpurifier. Og også større sånn til å plante ting. Alt det her kan du lage her. Scarecrow. Det tar bort de der fuglene. Anker. Mye, mye artigere. Vi begynner med det enkleste. Jeg skal ikke kjøre som full jente bare, åh, jeg har lyst på rosa teppe først. Vi skal begynne med collectionet for å være litt smarte. Nei, slutt å spise mine planter! Dumme fuglesyn. Nå lagde jeg 12 tau, er det nok? Det var nok, og så må vi ha... Slutt, slutt, slutt! Ikke av din dust! Sånn. Og da tar vi bare og henger den her... Er det midten? Åh, deilig. Men vi burde ha flere av de. Vi burde ha de på hele flåten, tror jeg. Skal vi prøve å lage et seil? Vi trenger 10 planker og 20 sånne løvblader. Jeg tror vi kjører på med seil, fordi om vi finner en øy eller om vi finner ting, så tror jeg den kan styre oss litt mer i riktig retning. Og det er jo kult da, for da kan vi faktisk se litt hva som kommer. Hvis jeg flytter den der, flyter vi dit da? Nei. Jeg skjønner ikke hvordan jeg bruker seilet. Åh! Nei. Oi, det er kanskje ikke lurt å krasje i de der. Jeg padler, jeg farer livet. Hvis det er sånne ting man... Åh, nei, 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 nei. Det var ikke så lurt, var det det? Skylde på seilet. Vi må vel bruke seilet for å komme oss vekk, men... Sånn blir det det. Ja! Jo da! Ok, nå skjønte jeg hvordan jeg bruker det. Tror jeg. Ja, jeg brukte det feil vei. Det forklarer. Vi prøver å nå ut til den der lille flotta der, da. Det gjør vi. Ser nesten ut som vi kjører rett på, da. Skal jeg svømme over, eller er det veldig dumt? Mister jeg flåten min, da? Kanskje jeg mister flåten min? Åh, så spiser haien meg. Vent, er det ingenting jeg kan ta her? Ok, jeg dør, se på haien! Ikke la meg dø når jeg har så mye loot, da! Oh! Men da vet vi det at de der små flåtene, de har loot på seg. Neste gang så blir nok målet å bare få den flåten her litt større og litt finere. Så vi kommer til å fortsette neste gang, men det var det for nå. Husk å legge inn en like og slutte videoen, og gjerne abonner på Dagbladet Spill, og så snakkes vi i neste video.